tror at noe av det dere kan oppsummere med, er at kunnskapsarbeid er ikke det samme som å implementere noe. Og det er ikke det samme som organisering. Det betyr at man kan ikke bruke tid hvis man skal jobbe med kunnskapsarbeid på å sitte og snakke om hvordan skal vi jobbe. Og det, man kan ikke bruke tid på å bare snakke om fordeling av oppgaver, ikke sant? Man må gå rett løs på oppgaven. Det er en stor forskjell også, som er krevende, og det vet dere når det gjelder elevene. Men det er alltid vanskeligere når det gjelder en selv. Ok, det finnes selvfølgelig mange ulike formater av profesjonsfellesskap, og jeg har vist dere et eksempel på en skole. Andre skoler løser det helt ulikt. Og noen er formelle, og noen er liksom satt og lagt til rette for. Man må få tid til å jobbe sammen for å få til en profesjonskultur på en skole. Men en av de tingene som er litt ulikt vår tid, eller det siste prosjektet da nå, sånn som dere jobber, og sånn det var i 2004, er at man er knyttet til, altså man har fellesskapet sitt, ikke bare på skolen, men veldig mange lærere står i mange nettverk av profesjonsfellesskap. Ikke sant? Man har alt det som er formelt, det som på en måte er satt av tid til, og her skal vi jobbe sammen, det som heter fellestid, og det heter alt mulig slags tider. Men man har også det som er at jeg er tilknyttet et nettverk for engelsklærere, og vi møtes bare digitalt, men vi er veldig aktive, og der er dere et fellesskap. Andre er veldig aktive et annet sted. Andre er opptatt fordi at de er universitetsskolesamarbeid, og der er det et profesjonsfellesskap. Terje jobber i FIX, der har han et ekstra profesjonsfellesskap. Og derfor, Terje, nå skal jeg utfordre deg litt, for det at du er jo, jeg vet ikke om du er en gjennomsnittlig lærer, men det er ikke så veldig viktig. Du er i hvert fall en veldig interessant lærer å snakke med for oss. Ja, og du, det var hyggelig. Ja, jeg, bare det bitteliten samtale vi hadde i går i lunsjen, så ja, skjønner jeg at du står i masse ulike profesjonsfellesskap som ikke bare er på din lokale skole. Ja. Kan du si noe om det? Ja, jeg var med å utvikle kjernelementer i KRL, og da, det var et profesjonsfellesskap. Det var veldig interessant, og lærte masse. Forhåpentligvis fikk jeg bidratt med litt også. Jeg sitter i profesjonsfellesskap i lektorlaget sitt fagråd, for man skal ha gitt innspill og komme med uttalelser. Så det blir et profesjonsfellesskap. Vi har også da en hyppig mailutveksling om man skal komme med uttalelser, som blir da et profesjonsfellesskap. Diverse grupper på Facebook er jo en profesjonsfellesskap, som man er mer eller mindre aktiv del av. Mange er nok bare konsumenter, og noen bidrar litt. Så er det profesjonsfellesskap på arbeidsplassen, gjennom Teams ofte, i da chatfunksjoner, at man har laget meldingsgrupper, om det så er alle matematikklærerne på trinnene, eller alle matematikklærerne på skolen, som er med i samme gruppe og poster. Nå fant jeg en veldig fin side eller en veldig fin ressurs som du kan bruke inn, og så deler det med hverandre. Så er jo det også et profesjonsfellesskap. Og det er jo i alle fag. Om det er musikk, matematikk eller KRL, så har vi alle sammen det fellesskapet der. Og så er det jo enkelte ting som skjer ved slump, som av og til bare snubler over ting, og da er det å ta tak i det, og spørre og grave og dele. Så som sist, så når jeg skulle gå gjennom noen elevarbeider på OneNote, så oppdaget jeg at en jente hadde lagt leksene sine på feil sted. Så brått så hadde hun lagt norsknotater, og hva hun skulle ha i norsk, inn i KRL-rommet. Og da først tenkte jeg må jo si fra til norsklæreren da, at hun faktisk hadde gjort leksene sine når hun skulle. Men så begynte jeg å kikke ut på hva dette var. Og da var jo det kjennetegn på lyrikk. Ok, og det var jo, så begynte jeg å tenke at, men jeg holder jo nå på hellige tekster, som vi jobbet med det, som tema hellige tekster i ulike religioner, og så nå var vi kommet til å skulle se på Gammeltestamentet. Og da er det perting. Der er det masse poetiske bøker. Og da ble det jo sånn, sendte sporenstreks melding til norsklæreren, er det sånn at elevene skal kunne kjennetegn på lyrikk, og at dette skal være innenfor? Og de skrev da tilbake sånn, ja, det er det, det hadde vi om i forrige uke. Og det førte jo til at jeg kunne jo ta den informasjonen inn i min undervisning. Dra det inn, og da brukte jeg samtavla. Og sånn, hvilke kjennetegner kjenner dere på lyrikk? Alle sammen fikk opp det, fikk det tilbake.
Og så neste spørsmål, hvilke kjennetegn på lyrikk finner dere i Salme 23? Og da var jo det mitt fellesskap med norsklæreren, og de andre norsklærerne som hadde rundt, for jeg hadde jo flere klasser, som sa at ja, det her skal du kunne. Og så fordi vi har de plattformene og har kommunikasjon som gjør det at jeg kunne sende den, og så fikk jeg svar i løpet av et par timer, for de satt også ved de samme plattformene, så jeg trengte ikke gå og oppsøke de og lete etter de, eller vente i lang tid, for det var raskt og effektivt. Tusen takk. Jeg tror at alle dere som sitter her har den type erfaringer. Og det ene er på en måte det som jeg har kalt det formelle, altså uformelle, man har profesjonsfellesskap der. Noen har bare noen de elsker å samarbeide med, og som de møter på kvelden for å lage gode opplegg. Og så er det det som er det langsiktige, som tar tid å bygge de fellesskapene, hvor man er avhengig av liksom hele skolestrukturen og sånn. Det som vi hørte om fra Kjenn, for eksempel. Men så er det alt det som Terje snakker om, og når man får til det, så blir det med profesjonsfellesskap og kunnskapsarbeid kanskje like mye en holdning som at det er formelle strukturer. Det handler om liksom den driven man har for å ha lyst til å hente inn og stå i flere nettverk og være i mange tilknytningspunkter. Hva fremmer profesjonsfellesskap? Det er liksom, man vet, jo, vi vet noe om det. Vi vet at det er helt avgjørende at man engasjerer seg i hverandres ideer. Så hvis dere skal bidra til å styrke profesjonsfellesskapet rundt dere selv, så er det helt vesentlig. Det er utrolig viktig at man skaper kumulative prosesser. Da tror jeg bruker kumulativ på en litt annen måte enn det du gjorde i Stabjørn. For det handler om betydningen av at man faktisk bygger på både hverandres og det man har gjort før. For det, når man bare har muntlig arbeid i disse møtene eller i profesjonsfellesskapsrommene, så er det ofte sånn at man starter fra scratch hver gang. Hvor var det vi var for en måned siden når vi diskuterte dette her? Og så begynner man ofte helt på nytt hver gang. Men når man har skriftliggjort, når man har et referat, eller når man har liksom materialisert noe av de prosessene man er i gang med, så starter man ikke fra null. Da begynner man der hvor man stoppet sist, og da får man til en helt annen driv. Og så er det jo dette med disse kunnskapsressursene igjen, og de er veldig produktive hvis ikke det blir for mange. Sånn at det å velge ut hva skal vi fokusere på nå, hva skal vi bruke tid på? Kanskje det bare er et begrep. Kanskje man skal bruke et helt år bare på å finne ut av hvordan skal vi jobbe med dybdelæring. Kanskje det er mer styrkende for profesjonsfellesskap og for kvaliteten på andre områder også, enn når man fyker over litt av alt. Dette er også en av de tingene vi vet når det gjelder elevenes læring, men som ikke alltid er så lett å praktisere når det gjelder vår egen læring og vårt eget fellesskap. Og så er det et punkt til som er kanskje ekstra viktig fra et sånt ledelse-skolelederperspektiv, er at man må knytte lokale utviklingsarbeid og utviklingsprosesser til større kunnskapsprosesser. Det betyr at man må hente inn hva finnes av forskning på dette her da? Eller hvordan kan vi knytte oss opp til andre som kanskje også akkurat nå jobber med det samme? Det er også veldig viktig for ikke å bare bli. Altså, man trenger ikke å finne opp hjulet helt hver gang på det enkelte stedet.